Vi går nå der. Se på stadsfjord, må du se Vesting, det er for en pangstart. Og så er det Marius Larsen fra Gressvik som holder en tredje, og Lars Fredrik Borge på den fjerde. Side om side nå, på den andre strekken, hvem kommer først ut av den kringen? Ja, her er det kompisering, får vi se. Marius har tete foran Sebastian. Hvem kommer raskest opp på oppløpet? Det blir Marius, blir Sebastian, blir det ja! Det svarer ikke jeg på tredjeplassen, hvor er Marius Larsen fra Gressvik?